mitt navn er Sondre, også kjent som Sykkelhjulet. Det er en ganske lang stund siden jeg har snakket med dere, hvis det er noe som ser på. Men jeg vil bare si det at jeg har lagd en kanal sammen med noen kamerater av meg, som heter Oasen. Så gjerne gå og sjekke ut og abonner på den kanalen. Vi lager forskjellige videoer. Litt GTA og litt golf og sånt. Så ses vi der. Ha det bra. Nei! Det var sykt. Kontroll, du må dra bakover. Det kunne sprenge bilen. Nei, vi må...